Hva er det du vil? Jeg skal ha disse. Hvorfor skal du se rådyr og dødsene? Det er et studie i norske splatter. Men ved å leie de, så er det å opprettholde en industri som lager dårlig substansløse filmer her til lands. Industri? Det vil ikke jeg være med å støtte opp om. Jeg hadde ettårsdag med kjæresten min. Nei. Hun var utro samme dagen. Jeg trodde vi hadde lov til å ha det litt gøy, liksom. Jeg flyttet den til Philip og de. Du kan bo på sofaen, det blir kjempefint. De fikk en dritt idé. Husker du filmen til Takashi Miike, der han lager sånn fake film audition for å få tak i masse damer, hva han heter for den? Audition. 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 Og så lager vi film. Er vi ferdige nå? Dette er jo veldig dumt. Du har rollen. Du sa hva for noe? Nei, det bare glatt ut liksom. Glatt ut, da. Gir du meg rollen? Ja. Det er ikke dumt at du liker henne, men det er dumt at du sier at vi skal lage film. Du har jo alltid hatt lyst til å lage film. Nå har vi, jeg sier bare at nå har vi sjanse til det. Nå har vi en skuespiller. Du regisserer, herregud, hvor vanskelig er det å regissere. What's up, motherfucker? Hello, Peter? Peter Stormer? Depends is calling, man. Vi holder på å lage en rollespill-horror. Ja, du trenger litt Stormer i Star Power, da. Stormare. Star Power! Hvorfor skal jeg ville investere i denne filmen deres? Det er på en måte litt sånn som Ringenes Herre. Og så har vi jo Petter Stormare. Han er med. Ja, han er en liten lekebiske. Er det noe sum du tenker? Ja, 10 millioner kroner. 10. Nå er det første oppdragsdag i morgen, og dere har brukt opp hele pengene. Er du tilbakestående? Er du tilbakestående, Kim? Hva er det? Du må bryte! Du må bryte! I august så er det premiere på filmen Terror i den forheksede skogen. Yes. Hvem, det høres veldig spennende ut her. Det er spennende. Det er noe helt unikt å vandre det. Det har jo gått litt rykter om at det er noe på gang mellom deg og Linda Glenn. Stemmer det, eller? Ingen kommentar. Er det noe gærent, eller? Og denne filmen er dedikeres til alle dere som har blitt purt i ræva av det norske filmfondet. Kryss fingrene, motherfuckers.